Hei av dere! Jeg heter Heine. Hei, hei dere! I dag så er vi in my walk-in closet. Det er basically tomt for bukser her, fordi alt er til vask, eller i Tønsberg, eller bare på rommet mitt, egentlig. Så det er litt mer sånn genser og sånne ting. Og i dag så tenkte jeg at vi skulle lage en sånn What's in my walk-in closet? Yay! Som dere ser så er ikke det her verdens største rom. Det er et ganske lite walk-in closet, egentlig. Men det har bare plass til helt insane mye klær. Så her ser det ut som jeg ikke har noen klær. Men nerden meg har jo telt over alle klærne mine. Og her, og nede i de skuffene og sånn, så er det 101 par med topper, alle mulige topper. Ikke sant? Så det er jo nydelig. Nå har vel egentlig mamma tatt vekk alle shortser, tatt med det til Tønsberg. Så nå er det vel ikke så like mange bukser og sånn. Men jeg fant at det var 35 liksom sånn bukseplagg. Nå er det sikkert sånn, ja, 25, tipper jeg. Så vi kan jo bare starte. Det var liksom etter jeg la ut den der apartment-greia, at det var noen som spurte meg på Insta-DM og sånn om jeg kunne lage en sånn walk-in closet tour, for jeg viste jo bare veldig raskt, ikke sant? Så da gjør jeg jo selvfølgelig det. Ikke sant? Da går vi jo bare her, og så er det badet der. Og så inn her så har jeg først alle skjortetypene mine. Dette er jo egentlig en t-skjorte, men den er jo sånn kreppstoff, ikke sant? Så da passer den der. Så har jeg liksom bare litt sånn kortarma, langarma, alt sånn type skjorter. Også mange skjorter i Tønsberg. Lurer på om jeg bare skal hente alt og bare ta med til Oslo, for jeg skjønner ikke hvorfor jeg har liksom noe i Tønsberg og noe her. Jeg burde bare ha alt her, jeg har jo tross alt for dette. Jeg tenker liksom ikke helt det. Men ja, der er det, og så her oppe så har jeg litt sånn tjukkere genser som snart liksom passer seg. Når det begynner å gå litt mer mot høsten, så her har jeg litt sånn, ja, basic greier. Mye fra Zara, H&M, Zalando. Den her er fra Jean Paul. Ja, litt sånn, ikke noe sånn spess, litt sånn overalt, egentlig. Og så har jeg en sånn fake treasure hoodie, som jeg har brukt en gang i hele mitt liv, beklager for det. Skal aldri bruke den igjen. Og så har jeg liksom resten av hettegenserne mine her. Ja. Så her har vi liksom litt av genser og sånn. Jeg vet ikke helt, jeg bare har litt sånn samling av det her, og så har jeg litt genser her. Og så her har jeg litt sånn t-skjorter. Og t-skjorter. Og litt genser her av en eller annen merkelig grunn. Så det er liksom det her, ikke sant? Jeg skal vise dere inn på rommet mitt etterpå, for der tror jeg det ligger en del klær. Faktisk. Og her ser det for meg helt tomt ut, det er helt krise. Men her så har jeg i hvert fall noen bukser. Her er fra Bershka, den her er fra Zalando. Den her er fra Zara, den her er fra Zalando, tror jeg. Zara, ASOS, Zara og Loppemarked. Og den der er også fra Zara. Og den er fra Urban. Veldig ryddig og fin den der i. Og her har vi en grå bukse fra Junkyard. Her har vi en Ola bukse med litt sånn roser og sånn på fra Bershka. Her har vi denne her tracksuit bottom greiene fra Carlings. Samme har jeg jo også i oransje, bare at der er hele settet, der har jeg også jakka. Og så har vi to grønne bukser, som militærgrønn liksom. En som har sånne lommer sånn som det her, og en som bare er sånn vid i beina. Og så har jeg egentlig fire forskjellige sånne kordfløyelbukser. En blå, en brun, en sånn her beige, og så har jeg en rød. Men den ligger sikkert på rommet mitt, jeg vet ikke. Og så her har vi liksom bare sånne bukser og sånn. Her har vi badeshortser. Jeg har bare to i Oslo, resten er hjemme. Og så her som jeg viste dere tracksuit-greiene. Og to sånne treningsshortser, ikke det at jeg bruker det sånn veldig ofte. Og her nede har mamma tydeligvis lagt et eller annet, så det er sånn det er. Og det er liksom det. Det er liksom ikke så veldig mye mer hip sånn om happ enn det. Men her inne så er det jo liksom, ja, det er jo en mengde med klær da, kan du si. Absolutt, så det er mange klær jeg ikke har vist dere nå. Og det er egentlig de her klærne jeg bruker mest. Får bare vise dere, her er sånne chillebukser. Det her er en bukser, det her er en caps. Det her er også sånne chillebukser. Chillegenser, hettegenser, veldig nydelig. Den er fra
River Island. Vet ikke helt hvor jeg har kjøpt den. Den her deilige genseren, liker den veldig godt. Liker at den har liksom sånn, liker at den har sånn forskjellige farger liksom på tuppene liksom. Ikke sant? Sånn er det. Den er fra ASOS, ja. Den her er fra Zara. Veldig deilig, masse greier. Her er den korallrøde buksa som jeg snakket om. Her er det enda en sånn beige bukse til. Og her er det en t-skjorte. Og så her inne så har vi noen av capsene mine og sånn. Og så har vi noen av bandanene mine her. Og resten er til vask. Og så har jeg på meg en sånn Adidas genser fra Urban. Og de her buksene fra, veldig usikker. De her vil jeg tippe er fra Zalando. Men det er lenge siden jeg kjøpt, så de har det sikkert ikke lenger på lager. Kan du vise dere noen av jakkene mine også? Ja, den her er den. Det er jo blant annet den som lå på bakken. Det er denne jakka her, som er fra Weekday. Og så har jeg en sånn her pusejakke fra Zalando. Et merke som heter, jeg tror det er Resterods eller noe sånt, ja. 1095, tror jeg betalte for den på Zalando. Og her har vi bare en sånn basic svart bomberjacket. Så har vi en sånn her skolejakke, men som har litt sånn boblestoff i seg. Fra Zara. Det koster sånn 300 kroner eller noe. Den her er fra Bershka, en rød olajakke. Også en vanlig olajakke, også fra Bershka vel. Fra Pull & Bear er den fra. Så som sagt, har veldig mange jakker hjemme i Tønsberg. Så det er nydelig, men nå blinker jo her, ikke sant? Så nå har jeg ikke mer strøm igjen. Så jeg håper at dere likte denne videoen her. Hvis dere gjorde det, så er det jo bare å smekke en like da. Da blir jeg glad, jeg gjør det. Abonner på kanalen min, abonner på kanalen min. Gjør jeg. Og så snakkes vi in my next video. Ha det!